in the Fiona to punching bag. One iron tank. Da burde du kanskje være ute på YouTube. Det var ikke så enig. Vennfort, hvor du er? Og du har kommet til den byen allerede, hva faen? Det er Limsa Lominsa. Det er første byen. Det er starting byen, da. Det er byen jeg startet ifra. Jeg tror skal vi ta bare duty roulette leveling da, eller? Jeg hørte ekko av meg selv. Bare by på starten igjen. Sånn. På stasj her nå. Nei, jeg må ta bare rett på stasj her. Nå kommer det inn igjen. Duty roulette. Du har tatt så mange dungeons. Så mange dungeons, well, ja. Har du tatt den 41 der? Ja. Men du har grindet, eller er du på den ekte accounten? Nå er den på den ordentlige karakteren. Ok, du kan lure. Da er den sånn, hva faen? Du skal gå til en dag engang, var den i level 40 og noe. Takk, du skal få se den tingen min, men den egentlig ikke er det spørsmålet. Jeg begynte å lure av hvorfor du... er det han der han... er det han dreier? Mhm. Artemis Hall. Men en kvinne. Ja. Character is female. Ser du hamburgeren forresten, Hansi? Jeg ser hamburgeren. Ok. Smaken ser ut så nærmt i forhold til deg. Det var en liten test på hånden. Jeg har bestått. Du liker bestått på her. Du må ikke peppe den. Search den litt, er det? Ja, han searcher. Nei, han searcher. Jo, han searcher. Der! Tutter og lett leveling, det er ikke noe match. Tutter og lett leveling, du. Veldig tutt. Ja, er det bra hvis jeg bare gjør. Bam, du fikser det. Oh, ok. Alright. Den er borte. Jo! Ja. Jeg. Enda en forvandret takk her. Det er mange effekten tank. Altid tank. Altid tank. Jeg husker når jeg spilte solo. Så skulle jeg ta det inn i dungeonet. Åh, det er en pain in ass når du er DPS i forvandring. Ja. Jeg satt i to timer. Og ventet, og så ga jeg opp, og da spilte jeg ikke mer, for da gikk tiden min ut, da gikk 30 days ut. Nei, da faen, alle DPS, det er faen mulig å finne den dungeon da. Ja. And that's why I'm healer, one of the reasons. Yeah. And that's why I choose healer. Det er alt for få healing, og tank classes in 14. Hva gjør han i Viper og Omega? Ok. Jeg kommer bare buffet da, så sykt. Hvordan er vi inn i dungeon igjen? Oh my god, det går en UV-D inn i fattet. You wouldn't see my bit? Okay, here is my fairy bit. That is a pet indeed.
Jeg tror det er fyr som bare kommer litt og boom-spiker her. Ja, da. Ring of Thorns er det. Nei, han blir da trenger bare deg. Jesus, man. Ah, hva faen. Så Stasja. Så Stasja, egentlig. Alright, han sier du får tutorialize meg litt, fordi jeg er en scrub. I don't know what the fuck to say, man. Okay, the one. Ain't that a flag? Oh, I'm a common chicken. Nice. Dungeon Earthcaster. Oh wow, they're meat mega metal skills. Yes it is, yay! Trent I fisken. Så jeg liker at jeg egentlig ikke trenger å heale for hvor pett mitt kan gjøre. Ja. Det er også. Men han gjør alt det. Det er de med piraterne, og så... Ja. ...som er Cthulhu-greier. Jeg har Cthulhu. Cthulhu-greier kommer et annet sted. Med en sånn krabbemann. Mhm. Jeg husker ikke hva for en planter, egentlig. Jeg kan ikke spille på sånn. Ok, det er blå, da. Du trenger ikke å se... Det gikk jo svar til den. Hvis du kjenner det, er jeg sikkert lyst til. Jeg åpner bakken. Coming with that. Harder limit break, you know. Ikke nå. Jeg vet ikke om du kan, men hvis du har den på offeren, så kan du bruke den på boss. Ja, nei, jeg har limit break på offeren, jeg har det klart. Ja, det er bra. Det er basically trigger, da. Faen, det er spant i landet. Ah, ja? Han brukte limit breaken sin, men var halvveis under dungeon. Åh, no. Han var liksom en healer, så gjorde faen ingenting. Hvor la percentage, så cirka, burde jeg begynne å ta... ...ta den på? Han gjør ikke sånn jævlig damage, men det er vel sånn cirka rundt i 20. 20? Kanskje? Nei, han sier. Men du kjøpte din versjon. Hæ? Steam-versjon. Ja, hva med den? Kjøpte du den? Nei, jeg gikk på GameStop og kjøpte sånn CD-versjon. For det var der jeg hadde penger. Du har Heaven med. Du har ikke penger ut. Nei, men da fikk du Heaven med. Ja, da fikk Heaven med. Jeg bare kaller det Heaven med, ikke sant? Du mener, vi skjønner jo hva du mener, så. Ja. Og det er mount som kan fly. Mhm. Jeg vet ikke om en prinsesse bør få gifte der. Eller ikke.
Du vet hvordan det er professor i Old Town? Yes. Ja. Jeg tror det huset ble forgiftet. Ok. Rip. Ja, rip. Hvor det var? Du er veldig min. Må ikke du ha target tanken, press? Skal target the ants, så target er bare tanken, det var plus nok. Giant clam! Flash it like you made it, boy. Wow, did it die already? I was gonna say flash. I'll take my flash, yeah. Nu ska jag ta en flash. Flash, jag vet inte. One flash. Nej, det är så som en flash. Nej, nej, nej. Det är en flash. Det är en annan flash. Det er en del ting, holy shit! Jeg vet ikke hva jeg targetet på lenger. Det er ikke sånn deg ikke noe at jeg ikke vil ha skal jeg bare targetet her liksom. Ja. Jeg må presse på noe for snart, så tenker jeg ikke bare... Clam. Targeting i PS4 må ikke være med for. Har du... Du spiller på PlayStation 4, ja? Ja. Target. Oh god, he's got to play. Inconspicuous switch. Oh, hi, coral. There we go, no AoE for you. Shit, for that kind of example. Better than that. Bye-bye.
bare kommer du litt sånn inn i det fucking på playstylen. Ja. Yeah. Kinda. Ja. Yeah. Det var egentlig bare mitt problem, jeg visste ikke hvordan jeg skulle spille det. Og yeah. Da, liksom alle knappene er helt forskjellige også, så er det litt vanskelig. Ja, yeah, og så kom inn i Britney igjen. Ja. Yeah, men jeg vet jo hvordan jeg kontrollerer alt sammen, men jeg husker ikke hvilke skills jeg skal bruke min elektrisk og så videre. Men det er liksom bare... Ja. Men derfor vil jeg begynne litt lett å ikke bare hoppe rett inn i en fucking primal boss fight. Det er det du på for. Det er ikke så jævlig vanskelig, det er bare sånn. Ser du det igjen? Det er bare sånn, du må gjøre hva det er, liksom. Du må bare gjøre liksom, litt ting som er litt sånn irriterende, liksom. Du må gå til kanten, yeah. Hvis du ikke kaller litt liv. Ja, klar. Hey, limit break. Limit break is ready. Tinget som blir for meg av pinnen i Dungeons, i hvert fall når det er mange mobs, er å finne den som tanken angriper. For det er ikke alltid like tydelig. Ja, men da targeter du bare tanken, og så kan du gå fra hans target til det targetet han targeter. Really? Ja. Yeah. Det er sånn, faktisk litt sånn, ja. Og det er, hvis jeg accidentally velger en boss, så kan jeg bare... Jeg husker ikke hvordan du gjorde på PlayStation, men det var noe du kunne gjøre bare så du skiftet fra til den taget. Huh. Tror jeg. Ja, det minst jeg er en ting man kan gjøre, faktisk. Det er jo rett det. Men du kan ikke bare se på det til. Det er bare try something. Ja. Damn sure it has been. Oh yeah. Jeg skulle ønske var at vi en gang kunne være et fullt team av bare folk som vi kjente, så vi kunne jobbe i vårt eget tempo. Ikke. Nei, men jeg kan se den sammen. Ja. Okay,
Nei, fuck. Oh shit, Aggron flytter seg. Ok, hang on. Å nei! Healer! Å, det skjønner jeg. Jeg fikk kanskje det var hatt en... Men det er andre DPS'en. Fullrun, ok. Åh, ok. Han der bare, han skal bare ta en del litt jobb til frem og tilbake han. Ok. Det er sånn, det går så fort frem at folk flyr bare inn til neste bossen uten å tenke samme gang, jeg bare prøver å tilte etter. Det har vært deilig å spille med bare på kjeften så vi kunne tatt det i et sånn ordentlig tempo. Ja, ikke måtte gå faktisk... full speed ahead. Jeg vil ikke bare få til en sånn skikkelig tur, ja. Ja, bare... I det små rom, ja. Så gjør jeg litt mer XP. Ja, altså bare ta det litt med ro. Men... Ikke måtte gå full speed hele tiden. Men som sagt, en av de her, i alle fall en av de her, var liksom helt new til dungeon, så... Det er sant, ja. Elisabeth-chan! Jeg har ikke spilt på flere måneder. Det er ikke du heller, men jeg tror du har litt mer faktisk dungeon experience enn jeg har. I don't know, jeg likte aldri å spille disse med randos i de dungeonene. Jeg hadde en tendens til alltid på sånne player accommodations da, så... Ja. Du ikke er noe feil av tanken her. Nei. Det er ikke... det er det jeg sier. Vi må være full team en gang. Bare folk kjenner. Du kan ta det i noen ordentlig tempo. Det er de gangene jeg spiller tank, da lener jeg alltid folk, og så er det full run av...
Nå er det slik ut, da. Å, bare haug ut. Nei, det er Fajek som går. Ja. Ja, det her bossen her, er det ikke? Jo. Jeg skipper cutscene. Ja, han pusher på, så han pusher bare rett på. Jeg vet så hva gimmick denne bossen her igjen. Etter faen jeg. Nå er det bare sånn rekke en half knock up, men du ikke ser noe på gimmick. Ok! Dassa! That's reassuring. Jeg tror det er noe det kommer folk opp på, liksom. Hmm, så er jo det der, hey world. Det er... Det var istedet. Jeg tror det kom sånn folk opp og klippet her. Det er mulig. Nå har jeg bare klippet damage som faen på oss noe, så det er bare det. Så, limit break nå? Ja. Det var godt. Sorry. That works. Jeg gjør ikke til tanken. Jeg gjør til hudet, så faen fikk alle lag på den, skulle jeg si. Nå er du tilbake her, ja. Sky, de holder fremdeles på med... Nice. Oh god. Hvis du har ikke en dark reading skills, hva ellers er skjedd her? Åh, så savage. Nei, bare... Hvis du bare finner på noe, så skal jeg bare ta... Jeg må bare ta 5 minutter og ordne et par ting. Ok. Så, so you just do whatever you wanna. Sure. BRB. Thank you.
Da var jeg tilbake. Det er det. Jeg vil bare se om jeg finner noe her. Vent, hvor er du? Triple Triad, wow. Golden Saucer. Du er da i Golden Saucer, ja. Ok. Nice. Why triple triad? Come on. Yeah, maybe. Oh my god, that Alexander minion. Holy shit, that's awesome. Toy Alexander, that's awesome. Ja, nei, jeg sitter bare og ser litt på den videoen hvor jeg fant hele den der Dragoon Macrono-rotation jeg hadde. Så jeg bare prøver å sette meg inn i det igjen. Ja, ok. Da bare kjører jeg på med litt mer triple try. Gjør det du. Hvem faen er det? Finne en striking dummy. Den spiller som heter Angry Mole. Nice. Ok, fuck it, jeg drar til Camp Dragonhead og så finner jeg striking dummy i Ishgard et sted. Jeg må få rotation inn i fingeren igjen. Jeg prøver bare å komme meg rundt og bare gamle vekk alle penger mine. Jeg husker da Heaven's Ward skulle komme ut. Da hadde de vel nettopp introdusert Gold Saucer. Så mens jeg ventet på at de andre skulle skaffe seg 5x14 og subscription, så gikk jeg bare til Gold Saucer og bare gamle som bare ser. Oh,
Der er porten til Ishgard. Glemmer jeg til å bli ferdig med Realm Reborn min scenario og komme dit. Jeg har litt lyst til å prøve Dark Knight. Trenger flere tanks og... Det er vel denne tanken, er det ikke? Mhm. Den skal jeg svare jævlig bra, egentlig. Ja, jeg har lyst til å prøve det, fordi jeg mener vi trenger flere tank options. Og... I spill som det her, så er det... For meg så er det enten alltid Speed, eller Great Swords. Jeg er Dragoon for Lift, men i Dark Souls for eksempel bruker jeg Great Swords. Går det ikke bra? Hei, Nasho! Nei, faen, jeg bommer! Nei! Nei, jeg fant en strike i den min da. Jøy! Midt i golden. Nei, så kul. You're bad, man. Sure. Jeg skal ikke hva det er. It's the Kekpot Cashew. Jumbo Kek... Jumbo Kek... Det er fordi de ser ut som fucking Playboy da. Å ja.
Moogle's Paw. Ah, okay. Like where it says, I dissolve the party. Yes. Player fields an army of minions in an attempt to shatter the opponent. Okay, and the storms with this team. Hey! Shit. Who's it? Oh, yes. Let me see that. Så hvordan går det med deg? Jeg fighter med Sennesens morskyllinger på
team. This guy nice. This guy nice. Indeed. Tenk at dette går så strøy, altså, så kan vi... ...se triple try, hvis du vil det. Du må jo heller spille dette her. Da vi skal ha meis. Så feit med feng skyldninger i... ...man. Skal det litt av begge deler? Ja. Sand Newton! Ok. Jeg ser som et Foxy Mage, og han var en Archer. Jeg er rett ved hovedinngangen. Vi går til Chocopo Plaza. Chocopo Plaza, ok. Ja, det var Chocopo et eller annet. Ok, jeg skal se hva jeg finner der. Chocopo Square.
Nei, faen ikke igjen. Der. Ikke der her. Det var høyt opp igjen. Hva er det videoen? Jeg kom på tre. Så er det faen ikke det. Nei, det står bare helt stille. Hei! Med 5 sekunder. Følg meg. We have to get achievement. What happens in the source? Nei, det er bare tutorial. Åh, ikke bra. Hvis jeg starter... Ok. Jeg vet ikke om jeg... Ok, men kunne ikke... Rett til det. Å, vent, ja. Nei. Hva er det for da? Så det er sånn, jeg tror det er når du tar sånn, fucking... Det er en klo-maskin. Åh! Ok. Ja! Haha, sykt! Hehehe, jeg frekker han! Yes! Prøver du? Ja. Oh yeah! Awww. Det er det fantastisk. Shit, ok, kom an. No more. Definer minor. Whoa. Fuck yeah. What is this? Oh shit, excellent! Tror du må treffe en midt i midten her? Ja, du må finne en sweet spot. Jeg kan gå ut nå med 60 MGP eller doble til 200. Åh, det er litt sånn det der med tre, da måtte du finne sånn ett sweet spot i noen plass. 60 MGP, my god. Jeg prøver det til. Kektor! Hva skal jeg gjøre dette? Boom! Said something very close. Det er close. Åh, sikkert sånn. Fuck, jeg går bare til tre her da, jeg faktisk til tre. Nice.
til 5 til. Skal vi gå og finne et triple try? Jeg pleier å forsøke hjem på det siste der, så kan vi gå. You're a dick, you're a dick, dude. No, that's a race grab up here. Really? But that what is a chocobo race? Oh yeah! Chocobo racing, I think. Bitch, it's cut out. Oh, the quest and stuff. Vi kan jo finne seg, eller, kan vi spille Triple Triad? Nå? Jeg vet ikke, jeg kan det. Ser sånn ut. Ja. Du kan ikke spille Triple Triad. Ok, heng an, la oss gå til der. Vi vet det er Triple Triad Duels. Den er det. Hva er det sånn? Ja, det var ikke nødvendig. Jeg liker at jeg dette har brukt tid på. Selvfølgelig! Always! Ok, Jeg får bare denne Aetherite. Plassen mitt, for jeg har gått så hakt til det her. Hva er plassen til Triple Triad? Hva sa du da, Tom? Jeg vet ikke. Jeg er ikke osikker. Du skal inn på den blå veien. Det er ikke... Ja, her står det. Triple Triad matches allowed in current area. You know what? It's time to do. I mean, how do you do your training quest or something? Yeah, I've done all the quests then. Okay, change me. Put it back in. Challenge. There we go. Wait. Chaos! Det er så silly at du ikke kan velge hvilke kort du vil bruke. Like, nå kunne jeg tenkt et helt annet enn det jeg fikk nå. Holy shit. Nei, du endrer rollen da. Ok, hang on. Du kunne ikke enda de original rules. Det var bare sånn. Kan man ikke? Nei. Wow, that's dumb. Det er ganske dumt å få MGP på. Holy shit.
Og dyp inn igjen, det er for en jungs. Ja, ja. Ja, oh, shit. Men du kan ta den her midten, det er så easy. Mhm. Haha. Dudu. Oh, snap. My dudu, take the fucking dagger. Dette faen kursen min er greit. Oh, shit. Hang on, where'd I put this? Fine. Why? Oh shit, I think he might have got me. I'm not sure if I can recover from this one. Haha! You would not recover. Oh no. Oh, never mind! Ok, hva, hvis vi quitter ut, så kanskje vi kan sette opp nye blods da. Selvfølgelig ikke. Nei, fuck it. You are unable to play triple train? Ja, det var fordi jeg var inne i denne tingen. Ah, ok, hang on. Do it once more. Jeg har sånn D156 til MGP nå. Jeg vet om 3000 etter hva. Oh my god! Yes. Da begynner du endelig. Dodo! Ja, da. Ah, really? But I'm weak, this is a little slight now. Nå fikk jeg den jeg ville spart til senere. Yes. Aie. Ah, nice. Hva faen er dette med hans? I only get the bossiest cards. Sudden death! Oh no. Ah, shit! Concentration is strong with this one. I wanna kill myself. Again! Why? Do do. Fuck. Okay, you go mid to capture. Nine, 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 nine.
Thomas. Oh, fuck. Kom, ikke røk den lille knoppen nå. Nå har jeg hatt neste deg. Ja, da går du mot deg, fin. Å nei! We're still going! Jeg er ikke veldig komfortabel med dette. Men faen, hvorfor får vi ikke XP for dette da, ditt? Ja! Selvfølgelig fikk du dodoen, shit! Da er klokka 3 kort, så da blir det sudden death igjen. Most likely. Nei, så får jeg den lille båsen der. Ja, jeg blir sudden death igjen, satan. Hva er det da, du vant? Det er sant, det var det. Åh. Rematch. Rematch! Vet du hva? Jeg skal søke om regional rules, for jeg tror det er han med området vi er i. Nei, yeah. Får vi se om vi finner et sted uten chaos. Yeah. Chaos var litt løyere, da. Kinda, yeah. Not gonna lie. Wait, nå var det ikke chaos. Nå kan jeg velge hva jeg vil. Jo, det er chaos. Å nei, det er dead in. Det er forklare. Det var min, det er bra. Oh my god. Det er det jeg kommer til å nå også. Åh, no! Jesus! Gamset kønn, altså. Nå får jeg sikkert du den ene gode, sant? Ene gode. Yep, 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 yep. Right, man. Yay! Ok, la oss quitte der. La oss se om jeg finner. Jeg ser faen ikke hvor de er. Åh, det er fordi det er veldig random hver dag. I hvilken verden, i hvilken område. Så... La oss bare dra til et annet sted og se om vi finner det. Eller skal vi bare fortsette å spille minigames her inne? Jeg tror jeg fortsetter. Jeg må finne det bra, da. Play sånn minigames, så det er fucking pickaxe eller tre minigames. Jeg går til venstre, du går til høyre. Ok. Se hva jeg finner. Crystal Tower Striker.
Og det er sånn, det er sånn som akkurat til du slår, så kan du prøve å få den til toppen. Åh. Åh faen, jeg fikk ikke... Weak! Jeg vet ikke, jeg kommer. Jeg må se på det her. Jeg må delta i dette her. Greis! Åh, det er der, ja. Rush! Nei. Bare prøve å få den toppen. Nei, det er så... Du kan få den på sånn... Det siste toppen, men... Det... Weak! Weak! Ah, crashing! Okay. Åh? Pulverizing! Fan, du traff også. Ja. 25 er ugyldig. Det var ikke så mye da. Du får mer på 3 spiller, det er enklere. Jeg skal bare se hva som er her. Ok. Round square. Come on! Det er opp til venstre det. Hva fyrt i faen jeg fikk? Ah! Oh god! Holy shit! Nice! Under square. Og round square da. Round square er den grønne veien. Kan vi hoppe her? Nice. Jo, Nei. Kan vi ikke, selvfølgelig. Og her var jeg på tide, du kaster basketball da. Jeg kan oppleve det her. Monster Claws! Oh. I missed. Jeg må gå finne Round Square, altså. Ikke noe å greie ting igjen. Det er main stage. Jeg var på Round Square i sted. Ser du den grønne, altså? Ja, det er Round Square. Det er svært fjell der. Så er det Round Square. Og der er det bare saf. På toppen der. Don't do the lyric for 15, man. Det var... MGP. Okay, I guess we're running. Bunch of shit. Nei, jeg bare får litt trøk under den andre venter. Det var litt shit i det der. Cup of card. Play a round of cup of card. Oh. Og som punching bag. Wow, det er presist. Prøvde du det tidligere? Jeg tror det. Ok.
du er enda på den grønne, sant? Nei, main stage nå. Ja, da går du bare ned fra den grønne dag. Jeg kommer ut som tysker. Ok. Mer mogås på. Hvor er en sweet spot? Hva skal du treffe? Hva er de tingene? Hva er det mener? Ja, men hva skal jeg treffe? Skal hele mogen eller bare armen den? Som hele mogen skal jeg ikke være med. Ok, da... With that in mind, let's try again. Ja, det funker for når jeg treffer armen, så jeg kan ikke skjønne. Det er vel magen, jeg guess. Ja, det er det! Seized! Yeah. Nå. No. Det har feilet masse. Hey, vi fikk en til en. Nei. Det er MGP, ok. Hva mer har vi? Jeg var ikke klar over at det var så mange minigames her. Nå bare kunne gå litt skjede MGP. Hva the fuck did you do in life, man? Hva er det her? Cactpot board. Kanskje ikke bare gå og gjøre en dungeon, hæ? Dungeon, what you talk about, you weak? Vi må ta et par triple try matches til. The fight! Vi prøver med noen andre rules i tillegg. Ok, etter det her så setter vi opp det. Ja. Yeah. Ok. Just do it! Dodo power! Dodo Power Rangers! Hey. Oh, nei, du
verste. Jeg fikk... Jeg fikk den ting med syv på syv og satan. You got the mogul. Rip. But I don't want the fucking mogul. Ja, så fikk jeg, men det går da. Oh nein! Oh mein Gott, was ist da? Ah, Blue is my victory. Alright. La oss se, hva slags andre rules kan vi ha? Roulette, og... Same? Jeg vet ikke hva det er, men jeg skal kjøre på. Let's go. Jeg liker hvor vi fikk et sånt lite bord mellom oss. Så det var ikke mye feit av bordet. Chaos! Same. Det her kommer til å være pur kaos. Fordi plass er et mareritt. I hvert fall fra det jeg husker. Ja, ikke sant? That's just what I was afraid of. New boy. I don't like plus. Plus is... no. Sudden death, ja. Fann, sudden death. Se med det der råa playmet. Japp. Damn, Daniel. Back at it again. That's my advance. I can't do nothing about that. Hva kan du er du prosent med Geo og flippe alt? Nope. Aw, damn. Oh, shit. Okay, Roulette. Let's try to see roulette. Yeah, let's try roulette. Russian roulette. Let's die, people. Wait, reverse it for roulette. What? Oh. Wow, what did it for now? What does it reverse? Are they Mozart? Yes, it is. Then Uno. Oh shit! The game has changed. Hey. Aha! Tenk med det Uno med du har kortet dine bås. Oh. Nei, ikke Dodo. Oh fuck, I can't do nothing about that one. Oh my god, reverse that, it's truly. Took a fall! Sudden death! Nice! Fucks!
Jo, for alle dine har jo under trusset. Åh, shit. Minigame her er opprinnelig fra Final Fantasy 8. Hæ? Minigame her er opprinnelig fra Final Fantasy 8. Hva er det musikken kommer fra? Åh, shit, hva gjør jeg her? This, I guess. Correct! Boop! You're in a real pickup now, bitch. Oh, I can't do nothing about this. Red wins. Okay. Jeg skal bare snikke etter. Åh, rull! Jeg tror jeg bare vender litt. Okay, ja. Jeg skal bare snikke etter noe færre, så er det bare gøy. Jeg gikk ut. Alright, så jeg har funnet et fint set her som jeg tror du kommer til å like. Random reversal. Som det ikke var kaotisk nok. Nå velger jeg en random kort. Samlingen.
boss! Badman. Vi får prøve et par ganger til med det settet der. Det kan bli interessant. Da plutselig får vi sånne mega trash cards. Begge to. Så det er random og... Random og reverse. This is unbeatable. Ja, jeg ser det. Oh my god. Okay. Plus reverse on that. I did a bad. Oh, I did a bad. This might have cost me the game already. I think, yeah. Shit! Wait, hang on, I can do it. Damn, that works. Sorry if I put a cancel on the mute. Yeah, have some more cancer. I put it on the show. We can play a lot here, go ahead. Ascension reverse, why I'll vibe that ascension? What the fuck? Oh my god. Oh fuck, ascension. Reverse ascension, what? Ah, I don't know. Vixer is the other reversal, now for the disc. And then Chocobo in there. Yeah. Oh, come on! Oh. Oh, nice. What was that? What did that do?
Adam. Yeah. It can't do anything. Endelig, der ja. Shit. Bra en micro. Da spør jeg det der en gang til å se. Ascension Reverse. Hva er det? Du kan jo trykke på den opp til høyre der, så kan du se hva de er. Ja. Jeg vet hva det er, men jeg vet at jeg kan se det, men det er en sånn 10 års lang beskrivelse. Jeg har ikke tid til det når vi er midt i en match. Det er kul. Stop giving me this one! Nei! Tror jeg har vunnet igjen, jeg ser det sånn. Jeg tror det, jeg tror allerede du har vunnet. Mom, get the camera! Oh, shit! I'm pretty sure you won this. Yes. Maybe. Yes. Definitely. Hvor mye MGP har du nå? Ja, 1456. Det er de der tingene oppe. Ja, de myntene. Du hadde 1000 noe, ikke? 1400, ja. 8800. Jesus. Det gikk bare for dårlig ut. Åh, faen. Bare trash, åh. Feels bad, man. Åh, men det er det Ascension gjør. Alle de, på hvert kort av den typen som blir lagt ut, så går den valueen opp. Så da må du plusse 3 på for eksempel Moogles 1, så da blir det 4. Åh, that explains so much. Sudden death! Face that is so hot. Dette må du vinne fordi den forbanna Ascension rule
kødde med kortet mine. Men der kom du ut av meg. Ja, likevel. Dabble! Oh my god. I can't recover from this one. Yay! Alright, Ascension, I don't know. What a fallen ace. What the fuck? Also. Men jeg tror jeg ender streamen etter. Ok, la oss prøve denne her. Epic streamer har redd den nå. Hva er det da? Den verste Descension. I'll let you guess. Og til gjør jo faen var kort og din bedre, men faen fikk det igjen. Det er faen null nå! Hæ? Hva skal jeg gjøre nå? Hæ? Hva skal jeg gjøre nå? Det er jo faen bare jobb! Hva faen? Shit, shit. Minus 1. Holy shit. Ok, den var litt for broken. Jeg la bare kort å gå, jeg bare la tid å gå ut av det. Holy shit. Dette var ikke gøy. Oh yes. Han bare gikk ut. Gikk for faen. Oh my god, yes! Oh wow! Holy shit! Wow! Er det mulig? Hva kan faen det er han? Å, det er en main stage event. Å, la oss se på det her. Hva er det for noe? Oh my god, det er Typhon. Holy shit! Ikke fordi de bare blir blåst av kanten, oh my god. Huh, ok. That was interesting. Hva har vi her? Svann. Åh, ok. La oss prøve disse her. Swap same. Så jeg kunne må gå om, selvfølgelig.
Vi får ikke sikkert utnytta same, tror jeg, fordi den skal ligge og vår kort. Nei, det skal jeg være inn. Oh well. Han bare bokser den andre kåren der. Reverse of 3 open, ok. Du liker reverse, du. Reverse er ganske nice. Ah, shit. Åh, oh, nei, det er sant, de var sammen. Fuck. De stod opp. Så får jeg inn. Åh, ok. Åh, faen, jeg kom. Jeg var lucky. Det var faen. Sykt lucky. Holy shit. Sniped. Ja, reverse og roulette. Det er reverse og en random rule til. All open, ok. Det er ikke så game changing. Liksom, jeg vet hva for noen kort behar uansett, så jeg gjør fuck it. Piss! Ja. Nå prøver jeg å få tenke flere kort. This is amazing. Fucking reverse ascension. Reverse descension. That was unbeatable. Så fikk jeg smøkere. Ah! Feel your pain, man. I feel your pain. Men hvorfor tok du ikke han der? Jeg tatt den min i midten der. Åh, hva kan du gjøre på siden? Åh, det så jeg ikke. Åh, nei. Shit! Shit, det er ikke takk. Ja. That you have. Shit, jeg så ikke den der. Sitt på reverse roulette, ja, altså. Se hva jeg får. Reverse og same, ok. Jeg kan ta den der, det er litt kult.
dodge. Ah, no. Why? Nå var ikke jeg hva sier, hva det var. Ja, det er hvis, nei, jeg klarer ikke å klare det. Get it. Nå fikk du skikkelig boss. Jeg kan ta den. Jeg kan get that one. Åh, vi har sett det der. Oh boy. I stedet det som er interessant, for da mikser jeg kortene våre. Jeg vil få med de vi tok. Men ja, det blander kortene som er interessant. Det makes it a lot more interesting. Hvordan kan du for eksempel få den pisse der? Jeg kan just do it. Okay. Nei! Hvorfor fikk jeg ikke den der? Åh, feng. Aww. Feels pretty bad. Yes! Ok, nå tok jeg en flippe. Jep, det gjorde han. Aw, shit! Oh, nei! Kom, ikke. Nei! Snipe. Ok, jeg har en idé her. Roulette, roulette. Får bare random hver gang. Hvorfor ikke? Yes, Descension! Om jeg swap, så jeg fikk et helikopter inne. Åh. Åh, shit. Men det er ikke så motsatt, så. Ja. Yeah. Actually, ja, yeah, det er sant det. Åh, oh. This could be bad. Nå skal du sende det, så da kan jeg faktisk ikke gjøre noe med den. Seriøst? Ja. Yeah. Din Descend dog? Yes! Yeah! Mm-hmm. Alle kort av den type som du spilte sender. Nei, men da kan du gjøre noe hvis du får et jævlig kort til å gjøre det. Nei. Let's go. Jeg kunne bare velge kort fritt uten å måtte lage et dekk med deg. That would be nice. Swap or plus. Okay. Let's
so complicated. Oh boy, you got that one, huh? No. Have fun taking it back. Nice. Thank you. Here we go again. All open. All open or same? Okay. Mens jeg venter på deg. Nå har vi vært her som en team eller noe. I know. Full nice. Full nice. Play all right now. Rank 1 can flip an A. Okay. Det gir ikke mening. Hva var en A og hva er en rank 1? Rank 1, det vel sånn en einer side. Og A er vel en sånn egen side som skamhøke. Jeg antar det. Det er mulig. Å nei, den her kommer du til å ta. Jeg fikk jo en main. Du fikk main. Yes. Thunder! Thunder! Yes, that works. Nice. That doesn't work. Oh, nei, fordi jeg tenkte det var reverse. Ah! Ow! Ow! He nicked him! Jeg har spilt så mye reverse. Jeg tror det reverse var vanlig minst. Oh, no. Hvis du fikk det, det var 6-6-6-10, og så er jeg... Jeg visste. Yes, that I have. Blue wins! And I'm... This is a special dungeon.
Vi kan vente vi får ordet med, så kan vi... Altså, kanskje ikke det i morgen, så vi ser i morgen. No. Nærmeste. Nei, jeg prøver å finne en emote som kan være passende. I hvert fall. Nei, det er ikke noen sånn play dead emote. Yes! Please do confident of myself. Yes! Alright, well, I'ma go. I'm gonna go. You gotta go. Yes! Ah, fun. What up? Åh, jeg har ikke tydet deg til det skjer der nå. LOL! Men ja, da kan vi fortsette i morgen, så kan vi gjøre noen dungeons da, så kommer vi til inn. Ja, så håper vi seg OH der også. Kan både han og jeg fortsette på main questen. Men da ses vi. Snakkes, ja. Snakkes.